føler det veldig sterkt uten å vite da, at vi har levd mer enn et liv. Så jeg har veldig sånn dyp tro på reinkarnasjon, og jeg mener jeg har opplevd ting fra tidligere liv og sånn. Så egentlig fra jeg var bitte liten da, så drev jeg med kosteskaft eller hva som. Og lata som jeg liksom sto foran mikrofonen og var veldig tidlig ute og veldig fascinert av lyd da. Og jeg liksom husker at liksom jeg kunne alle navnene på artister som jeg hørte på. Det var jo liksom en helt annen tid, ikke sant? Det var jo bare langbølge da på radioen. Det var ikke noe sånn FM-radio eller noe sånt, det var sånn og så bortover helt til du hørte This is Radio Luxembourg, og da var jo liksom sånn, da satt du og lyttet, og det var ikke noe hi-fi-anlegg eller noe som helst. Så det var liksom en nesten sånn mystisk tiltrekning som på en måte var uforståelig, for det, vennene mine hadde jo ikke det. De hadde mer for fotball kanskje, eller noe for ditt og noe for datt, liksom, så jeg har jo liksom liksom ikke følelsen av at jeg har noen ganger vært opptatt av liksom name og fame og alle de ting som ikke har musikk å gjøre. Det er, jeg var litt opptatt av jenter og få det som kunne fås etter hvert da, for at jeg hadde jo en sånn der periode hvor jeg på en måte skummet litt kremen av at jeg var glad i musikk. Jeg var liksom litt i begynnelsen av 20 år, altså, så var jeg jo avvisen, og det gjorde jo at du fikk noen frynsegoder da. Men jeg likevel så følte at det var ikke det som dro meg. Og jeg har jo ettertid undret meg, altså ikke musikk, det har vært veldig, et veldig sånn gledelig ting for meg da, gjennom livet mitt. Men det er ikke sånn at jeg har gjort noe sånn her, jeg er ikke noen sånn verdensmester på noe instrument eller noe som helst. Jeg bare gleder meg over det på en måte. Og skjønner hvordan andre får sånn, altså så mange timer du sitter i en kjeller og øver. Du står sammen med noen og øver og øver og øver, og så det er ikke noe penger, det er ikke noe du skal satse på, du skal tjene penger for de få, og de få som er heldige å tjene penger på det, de kan du telle på hånden i forhold til alle de som reiser rundt når du spør om hvorfor gjør dette, altså, det er faktisk en sykepleier, altså du får som kall, og legg merke til den Wolfgang Plagge, du har sikkert hørt om han, altså bli født og bli kalt Wolfgang Plagge å ha første pianokonsert når han er 3 år. Jeg tror ikke at du kommer fra Blue Sky, liksom. Jeg tror at det kommer fra noe du bærer med deg inn i livet. Og jeg har snakket med en annen som driver med perkusjon fra Brasil, som er noen ganger i Norge her, og noen ganger reiser rundt på turné med stort sett alt som kryper og går. Hvis han er her tilgjengelig, så er han utrolig flink. Men han sa at når han var bitteliten, så satt på kjøkkenet med grytefat og slo på det, og mora hans fortalte at det hadde holdt på med hele livet. Så du kan si for meg etter hvert da, som jeg har begynt med, når jeg har vandret i pop- og rockens verden og prøvd alt det, altså Beatles, ikke sant? Det var jo den tiden da, så var det store forbilder for oss, og George Harrison, han føyk ut på India-turene sine, og Beatles følte etter den, og det ble jo veldig sånn fokusert på ikke dop mer, og mer på å søke innover i det indre universet ditt da, for å finne ut av hva som lå gjemt der, og det har jeg blitt mer og mer fascinert av, og det er ikke forskjell på indre ytre på en måte, for det. Etter hvert så merker du at når du nærmer deg på en måte som et mikrokosmos makro, så skjønner du at alt er i deg, og du er i alt. Men
Det ikke dermed sagt at du føler det. For det en prosess, det en treningsprosess på en måte å kunne på en måte fatte de tingene som som på en måte skaper enhet i deg selv. Fordi at hvis det indre livet ditt liksom veldig separert fra det ytre, så sliter jo mennesket mer og mer, mer isolert det blir fra ytterverden, og mindre det klarer å på en måte, kan du si, kontrollere elementene da. Og så kommer folk innenfor feltet ditt, og så blir du helt vippet av pinnen, eller så kommer du i store forsamlinger, så bare, å nei. Kommer du i familiedrama, å nei. Kommer du, mange kommer foran et individ, så føler de seg usikre, ikke sant? Som kan være konge på haugen i store mengder. Altså du har så mange steder hvor kanskje mennesker føler seg fremmedgjort. Og det er det verste mennesket vet, vet du. Det er å føle seg fremmedgjort i situasjoner. Du vil jo føle at du har kontroll på situasjonen og er liksom på en måte på høyde av deg selv til enhver tid da. Og det er nesten umenneskelig. Men mennesket ønsker den friheten. Og da må det indre matche litt med ytre. Og går det å bære på kanskje for mange traumer og sånn som du ikke får bearbeidet da. Så blir jo det en slags, på en måte, en slags hindring for at du skal på en måte føle den tryggheten i deg selv. Det ligger liksom litt i at jeg tror akkurat som med musikken, altså at vi drar med oss ting fra en enorm sirkel i den kosmiske evolusjonen, for å si sånn, hvor vi har tråkket veldig mange sko. Vi er jo liksom bare offer for dette, altså. Vi har jo blitt bare født inn i den der evolusjonen, altså kan ikke si det sånn at i utgangspunktet så var det du som bestemte din skjebne. Fra utgangspunktet, hvor var utgangspunktet hen, ikke sant? Og rundt i hele sirkelen så har det jo bare gått, og du får det du får i fanget. Altså du er nesten et offer for at du har blitt født. Du har ikke bedt om det på en måte. Og det igjen gjør at hvis mennesket kan bare slappe av, hvis man så bare sier til seg selv, jeg er bra nok, så forsvinner en del sperringer. Fordi det som har skapt mye dritt da, det er jo at mennesker har følt seg underlegen, eller følt seg overlegen. De kompleksene, kan du si, mentale sykdommer, light da, det sliter vi alle med. Det ligger i trostrømmen vår. Det er liksom det du tenker om deg selv, ikke bare det du tenker om Gud og sånt, men det du tenker om deg selv ligger i trostrømmen din. Og gjør at du føler mer eller mindre ryggdekning. Er ikke sant? Mm. Ofte så skjer det i en sånn relasjon med foreldrene dine, og relasjon med dems foreldre. Så dette er jo ting som går langt bakover tid, vet du, som vi bærer på arven av. Og som vi må bearbeide, og du kan si, musikkmessig så er dette det samme flowen, det er det der at som når du, det er mange som begynner med musikk fordi de har mindrehetskompleks, altså de kjøper svære biler fordi de har komplekser, altså de, og de blir tatt av bransjen som bare tenker om business og hvordan du skal bygge opp og sånn, og så går de inn i feller hvor musikken blir sekundært, og rollen du spiller blir primært. Og da er det silikon og skjønnhetsoperasjoner, og du skal leve innenfor visse sånne regler, ikke sant? Illuminati-artist. Ja, ja, og da, når det jeg har opplevd da med, når jeg lager musikk, så gjør jeg det fordi det er medisin for meg selv. Når jeg spiller til med det der Get Back, så er det medisin for dem og for meg og for folk, for publikum. Men det er ikke så mye mening i uttrykket. Men det føler jeg noen ganger er viktig å ha et budskap, sånn som vi dreier med nå, ikke sant? I like to see you happy. Det er liksom en inngang til noe som du bidrar med, noe mer enn bare å få folk til å føle at de har glede i en kveld. Men alt dette er viktig. Altså det er et artistisk liv, er litt sånn,
at noen artister får jo berømmelse og kan spille for 20 og 30.000 mennesker og sånn, men av de 20-30.000 så er det jo med hvor mange hjerter traff du, hvor mange sjeler vekte du. Altså det kan hende at du spiller bare for ett menneske, og det mennesket våkner på en måte, ikke sånn til ikke religiøst, men sjelig, åndelig våkner, så er det jo mange mennesker som synes det er fantastisk, og det finnes jo faktisk artister da, som i stedet for å synge mange toner og spille mange toner, så bare akkurat sånn sånne tonsetter, så bare, la oss si, tar en ton sånn der i den tonen, så klarer du å få deg til å komme inn i en ekstase på mange timer, hvor du våkner og føler at du helt fresh, liksom. Og det sies jo det at du kan ikke levere en tone fra et dypere sted enn der du er. Så noe musikk er jo overflasen avhengig av menneskets livsstil, og noe er veldig dypt avhengig av menneskets livsstil. Så det, ofte så er det sånn, den ekte punken da, det var faktisk arbeidsledige unge som sleit altså, og ble forbanna på hele samfunnet. Ekte frike hippie-musikk var jo folk som levde sånn. De levde i den der love and power og sånn, og sammen med blues liksom, før så working on the river, og de var på jernbaneskinnen og slo og banka og var slaver for de som eide godsen, holdt jeg på å si. Så du kan si, for meg så er, og for dem, så var så klart musikken medisin, noe de kunne overleve på, noe som de kunne ha i harde tider og i fine tider, og ha brukt i kirker og i templer og sånn, for å på en måte vekke lengsel etter noe høyere enn oss selv også, da. Så det har det at jeg tror at egentlig dess flere artister det er som på en måte bruker musikken til å vekke folks sjeler, eller vekke folks kjærlighet eller empati eller åndelige egenskaper da. Det hjelper liksom ikke hvor mange bøker man leser eller mange melodier man kan hvis man ikke har med seg det. Og samtidig at det er samfunnsnytt, du snakker om det du gjør, ikke sant? Det er jo kunst, video er kunst, musikk er kunst, kunst. Altså det burde være til for å på en måte hjelpe menneskeheten fremover da. Ikke bare menneskeheten så klart, men dyr og planter og balanse til moder jord, for moder jord er veldig sliten av oss og av våre behov, og vi blir flere og flere mennesker. Det er større utfordringer som kommer i fremtiden. Vi har barn, vi har få barn, altså vi ønsker jo å kjempe for fremtiden. Ikke bare nåtiden, og det skjer mye nå, men vi ønsker at det skal bli bedre. En drøm om at fremtiden skal ikke bli så hard at eller dagens barn og barna deres og så videre skal måtte møte på konsekvensen av hvordan vi har her jeg er, liksom. Så det er jo å bruke musikken i den sammenhengen her, synes jeg er veldig viktig, å bruke kunst, om det er videoproduksjon, eller om det er musikk, eller om det er teater, eller maler, altså her for å vekke. Altså sånn der intetsigende kunst, og kunst som sier, nå skal vi lage musikk, nå skal vi lage en video, nå skal vi gjøre ditt alt for å tjene penger. Hvis du har det utgangspunktet, så er det nødt til å bare bli en døgnflue. Altså du klarer ikke å overleve i den bransjen, men hvis du sier sånn, jeg må lage video, jeg må lage musikk, for det er så mange som trenger meg. Da er du et rikere menneske, da blir du liksom rikdommen i deg selv vokser da, dess mer du nærmer deg en slags kjærlighetsforhold til, som jeg sa, makrokosmos. Fordi egentlig er hele skitten i deg. Mikro og makro er ett, ikke sant? Når du først ser at det, og da vil du føle at du, når du kommer inn i den tjenesteflowen da, så vil du kjenne på det at du lever rikt, du møter mennesker, barrieren dine, bare ta en gamle Carlos Santana, en hippieartist fra Woodstock og sånn. Helt fra Woodstock til nå så har han den teorien. Han fikk egenskapene til å spille og synge.
hva folk sier, nei, han ikke bra eller han det ikke hans bord, ikke sant? Akkurat en video sånn, nei, han videre bra eller han dårlig, det kompleks greie da. Det ikke ditt bord, det ditt, altså bordet å gjøre noe. Så når han kommer på scenen så tenker han, jeg har fått en nådegave fra kosmos. Eller fra Gud eller kaller hva du vil, men han sier kosmos. Det at jeg kan spille og synge. Og når jeg kommer her så gir jeg tilbake igjen til kosmos. Og så ønsker jeg i mitt hjerte at alle som foran meg skal få åndelig ekstase. Og så, gjennom å ha den holdningen så blir den invitert inn i alle kjøkkener i hele verden. Ja, det vil si alles hjerter, ikke sant, på en måte. Så veien til hjerte mot hjerte, det så klart at du har et oppriktig ønske om å hjelpe. Og det veldig viktig å, som lysmenneske da, det veldig viktig å vekke flere og flere, sånn som du gjør folk til folk, ikke sant? Utrolig videre. Vekk folk, ikke sånn Salvation Army sånn innenfor en liten gruppe, ikke sant? Du skal hjelpe bare ariske rater og sånn, du skal hjelpe hele det globale feltet, og kanskje kommer andre folk også fra andre steder, så vær åpen for det også. Så liksom det der med å ha den ønske om å hjelpe, faktisk så det en del av menneskenaturen. Altså hvis vi ikke får utviklet, la oss si et samfunn uten tjenestevillighet da, det kaldt, egoistisk samfunn, ikke sant? Og sammen med musikk, uten at det noe hjelpende, noe interesse for å bidra med noe i det, kald musikk. Det påvirker all kunst, det påvirker samfunnet vårt og alt mulig når det mangler sjelen, ikke sant? Soul, da. Så musikk for meg, det liksom veldig mye connectet. Det er kunst å leve. Så det en del av det, da. Og kan du bidra med, får du lov til å bidra med, ikke det? Det velsignet så får du lov til å bidra med. Vi tror det sånn at det bare tilfeller til. Nei, du har blitt valgt til det kosmiske spillet til å ha en rolle, ikke som Breivik, ikke som Saddam Hussein, men som Vidar, med kamera. Og ja, altså vi tenker at nei, det det ikke nok. Vi må da bli noe mer enn det, vi må bli kong av Vidar, eller kong av musikken, sånn at man bare tenk, det du gjør nå, det deg og din rolle. Det så viktig i det helheten da, for at du liksom prøver å kultivere blomsten i deg, og når du kultiverer det mer og mer i møkket vann, altså. Du er som en lille anemon, ikke sant? Du er som en, du er i, alle mennesker sliter litt, uten de mener eller ikke i at vannet rundt om oss, nei, nå ble det, uff for meg, nei. Noen ganger så, det går så bra, så andre ganger, ja, det ikke så lett når du står med møkket vann åpne i livet. Nei, men likevel, vær som Lillin. Vær sånn, også altså månen da, vær forelsket i månen som sjela di. Samme mørkt deg, sjeler jeg med deg. Og vær sjelarbeider. Uansett om hele samfunnet sier, du er en dritt. Alle sier du er en dritt. Mens du er en sjelarbeider. For at hvis du går ut og er sjelarbeider, skjønner du, stikker frem nesa litt grann. Så kommer det masse hauker, vet du, og sier at nei, du er jo bare en pelle tilbake. Og da litt ikke sant? For at dess mer du går frem og sier at noe gærent her, dess mer er den gamle sjelheten, vet du. Prøv å fortelle deg at det der, her må du passe deg litt grann. Og så det en annen ting som jeg har merket meg som musiker, det at nå er jeg litt eldre, ikke sant? Jeg har vært ung. Og akkurat som deg, at du vet hvordan det er at for å bli litt visere enn du var, så må du nesten ha gått i mange sko. Du må vite hvordan du har vært en tigger. Du må vite hvordan du har vært en konge. Du må ha gått i de skoene og skjønne veldig mange. Du må vite hvordan det er å være en nav, hurpete nav-kurator til og med. Altså når du vet alle tingene, du må vite hvor han har vært av an, som har blitt matet. Altså, du må ha vært, for du har gått hele evolusjonen da, fra ren bevissthet, du har gått ned med elementene, og du har gått ned til kanskje groveste
materie, og så går det opp igjen på andre siden, ikke sant? Gjennom kanskje protozoiske celler, altså encellede vesener til metazoiske, flerfoldige celler, og så kommer det opp til litt mer sånne avanserte dyr, og så går det oppover, så det til mennesket, da, en psykisk sirkel, ikke sant? Og nå søker vi sjel, nå søker vi ren bevissthet. Men fordi foreldrene våre har ikke fortalt oss det, eller samfunnet forteller ikke mennesket, den forteller om at det det du gjør, og det du har gjort, som definerer hvem du er. Og sånn er det med alt, at du ser en planke, så ser du, å mann, stavet kan jeg få ut av det, eller ser ut i den. Men liksom, eksistensverdien til det tre, til Amazonas, regnskoger og sånt, eksistensverdien, den tenker ikke vi menneskene på før vi er i fare. Kutter vi ned mer nå, så går det til helvete med oss. Vi er så jævlig egoistiske, vet du. I stedet for å leve i balanse med naturen, som indianer har prøvd å fortelle oss, som urbefolkninger som hadde dyp kunnskap prøvd å fortelle oss, så driver vi på en sånn der asfaltgreie og bare mekker og donholder, og altså vi driver og høgger ned og alt mulig rart, uten å skjønne at det er en viss grense for den, at det er ubalanse mellom nyttegjøringsverdi og eksistensverdien er så veldig skjev. Og sånn er det, folk ser på deg, så ser de hvordan nytte har samfunnet av deg. De lurer ikke på Vidar som et eksistensielt vesen, uavhengig av liksom hva, altså hvis du hadde vært helt krøpling da, så hadde det vært helt waste. Altså hadde Hitler vært i makten, så han gasset deg her da, så hadde det bare blitt kvitt da. Fordi det var jøde eller et eller annet som får dem gasset vekk, altså liksom en sånn, det er jo noen utrolig primitive greier da, og jeg tror at planeten i dag er på en side i et feilspor, som gjør at en eller annen gang må vi møte konsekvensene så kraftig, for de hører ikke på å vise folk hvordan du spiller inn video på video, og du må gjøre det. Så er det sånn at noen av de verstingene, de skjønner ikke noe før de får konsekvensene i trynet. Og derfor så tror jeg naturen da, er farlig å tukle med, fordi det justerer seg selv. Og i den justeringen så er ikke sikkert vi er så veldig viktige som vesener da. Det er ikke sikkert vi tror vi er så important, men det er ikke sikkert vi er så viktige, selv om jeg tror det. Jeg er veldig optimistisk da. Jeg tror fremtiden er fantastisk for oss, men jeg tror vi må gjennom en renselse. Og den renselsen går på at vi må snu det politiske vesenet, liksom den sosiale og økonomiske bevisstheten til folk da, må øke sånn at vi vet hvordan ting preger og påvirker oss nok til å kunne stemme på de riktige folka. Vi trenger neonistisk utdannelse for barna våre, så barna våre skjønner kjærlighet for dyr og både planter og mennesker på en litt dypere måte enn i dag. Vi trenger liksom på en måte veldig mye sjelsmennesker som på en måte er mye nærere den kreative kraften i oss. Jeg er. For det er der den kreative kraften er. Jeg er liksom som nærmer seg en slags nullstilling i deg, som ikke er dømmende og ikke er oppdragende. Skjønner du? For ren bevissthet er hverken dømmende eller måler ikke i det psykiske nivået da. Eller det er ikke belærende. Det er bare, men du kan godt være belærende, men ikke sånn for å markere hvor mye du kan, eller skjønner du hva jeg mener? Du kan være belærende for at du føler at det er det beste for samfunnet, at det du har, det vil du dele. Du vil ikke være en sånn kapitalistisk, åndelig fyr, ikke sant, som har all kunnskapen i deg selv uten å dele med omgivelsen din. Du må være generøs. Det er ikke det, men det er mange som går rundt med sånn, man kan noe, ikke sant, så går hun ut og skal ha 6-7000 kroner for å holde sino til deg, ikke sant? Og sånt, det er blitt en sånn, til min alternativ tenking, så er det mange som skal ha så mye penger for å vise sine kvaliteter, i stedet for at de er nære bevisstheten.
Ok, jeg skjønner at folk skal overleve, ass. Det er ikke det, men som er så nær bevisstheten at de er så rike. De er så rike, skjønner du? Og de er få, da, som er så nære kjærligheten at de vil ikke ha alt dette gods og gull, ikke sant? De vil ikke ha for mye, da. De vil ha akkurat så passe seg, de klarer seg, og that's it. Men så er det noen som bare tenker, ja, får jeg en par tusen til, ikke sant? Og så er Roma Miami og Haiti og... Så det er litt av den der gamle paradigmen da, som ligger der og vaker litt som sånn skjellet. Mens det mange mennesker som du sier, det jo sjaman på, plutselig det sjaman på røya, det sjaman. Altså folk våkner opp, vet du. Og det på den andre siden, folk liksom begynner å få kulte krefter, altså filer som begynner å ta på. Før til så var det veldig få. Nå det doktor som han Audun for eksempel som jeg snakker om, som jeg har gått og sånn, han sier at alle har healingkrefter. Det bare at noen har fortalt deg helt fra fødselen, det har du ikke. Men alle har på forskjellige måter, til og med det du sier til et menneske er enten negativt bærende eller positivt bærende. Det vet du selv hvordan dette er. Det er vanskelig å styre det, men du kan si i en sånn behandlingssituasjon. Og i vanlig liv så har du så mye mer krefter enn det. Du blir fortalt, og så nå har vi jo funnet, først nå da, har vi jo funnet ut at hjernekapasiteten til et menneske er ikke det samme som sinnskapasiteten. Altså vi vet at sinnet går inn i der, går inn i der, går inn, vi ser jo rundt oss på stjernehimmel og sånn, altså hvis du skal begynne å bruke vanlige linser da, fotolinser. For å ta bildet som du kan ta på de små linsene du har her sånn, så må du ha de beste kameraene som finnes på jord. Og du må ta flere sånne bortover himmelvelvet for å få det samme som vi har her, altså. Vi har utrolig far out verktøy, vet du, inni oss. Og så har du de indre linsene. Og noen mennesker velger å se der, men vi har det vidsynet, vet du, hvis vi vil. Vi kan se far innover og far utover, vet du, sånn at det er klart at nå, før har de også visst noe om det at de, ikke sant, aper da har for utviklet en nattverk på ei øy, helt isolert. Plutselig begynner aper på annen øy gjøre akkurat det samme. Plutselig på ei øy, rett akkurat det samme. Altså, det kollektive memoryen da, kollektive hukommelsen som gjør at du på en måte skjønner at du er et menneske, det at du spiser sånn, du drikker på lørdagene og sånt, så kommer du ut og så sier du, nei, jeg har lyst til å gjøre sånn og sånn, så sier folk, er ikke menneske, altså jeg sier ikke, er ikke du menneske, men det er sånn mennesker her, så alt individer som drar samfunnet litt fremover, som har litt sånne ideer, sånn som du sier nå om at noen da, er et helt annet land kastet ut liksom fra kjærestene sine eller fra på grunn av skilsmisse etter altså, det blir sånn de mister så mye av livet sitt da og barn blir kastet ut av Norge som har født og oppvokst her liksom som ikke har noe med hva foreldrene har gjort i hele tatt og foreldrene har sikkert ikke rømt hit fordi det var så jævlig kult der de kom fra de har fått rømt og hadde vi hatt akkurat sånn så hadde vi prøvd så godt vi kan ha flyktet akkurat sånn det. Men den empatien og det der åndelige dimensjonen da, er på en måte, det er så klart et dilemma da, hvor mye og hvor lite og alt dette er sånn, men du kan si når den der sjelsdimensjonen mangler, så blir folk nesten barbariske, bare at de går med dress. Altså de kan gjøre sånne ting og glemme det i neste øyeblikk, hele samfunnet glemmer dem. Men tenk også å tenke, hva skjedde med de barna da? Ingen av dem bryr seg om det lenger. Og de kanskje går der, de kan bare norsk, og altså det er en sånn absurd situasjon. Og det er masser av folkevandringer, ikke sant, på jorda i dag, for det er jo Adolf Hitler både her og der. Mange hevige ledere som ikke skyr noen ting for å holde på makten, og det er også mange utrolig dogmatiske tanker og religioner ikke sant, som driver uti der og gjør at i stedet for at mennesker kan føle bror og søskerskap, så føler man at vi er bedre enn de andre. Og vi er så bra at
hvis du ikke tror sånn, så må du gå rett til helvete. Altså for en tro. Mm. Tenk å tenke på at noen av dine medmennesker skal gå til helvete for de ikke tror på ditt. Det så lite åndelig, vet du. Det så fatteslig. Og så backward da. At det hører hjemme i fortid. Framtiden vil jo være sånn at åndelighet på tvers av religioner. Åndelighet liksom noe helt annet enn religioner, men i dag så har vi jo trodd at åndelighet det religionene. Mens de, jeg tror de religionene som i dag paradigmer som sprenges av folk som tenker nytt og mer universellt. Universellt da tenker jeg på du vet når du har en universalnøkkel så kan du åpne opp alle dørene i en blokk da og sånn med universal det vil si allmenne rettigheter for alle og kommer det noen fra andre planeter også så det vi får en sånn skrekkscenario vet du om alt som fremmed frykt får vi sånn mens universell tanke det jo liksom sånn som han mesteren som jeg hadde som død da, sånn, men han sa da at hvis du kultiverer universell tanke så beveger du deg inn i den mest noble familien i universet og det tror jeg altså hvis du virkelig føler at hvis du går til Palestina eller Israel så sier du hei og jeg vet om en fra Leger uten grenser han har plukket opp lik i Israel, kjørte og plukket opp lik i Palestina, eller hardt såret folk da, sa, ja, men dere jo brødre og søstre. Hallo, våkne opp, liksom. Så, nei, vi de utvalgte. Begge sier fanget inn i sånne paradigmer som på en måte skaper en konfrontasjon, da, fordi at det jo to dogmer, da. To usanner som egentlig bygd på det vi begynte med overlegningskomplekser, ikke sant? Eller kanskje underlegningskomplekser, så bare kompenserer man og sier at ja, vi jo bedre. Eller så står jeg bok, ikke sant? Som hele USA og alt. Så vi som de utvalgte fra Israel, ikke sant? Og så har det så klart forferdelige ting som skjedde med øynene under andre mennesker. Men det virker som en altså volden følger dem, da. Og det en sånn skjebne som må kappes. Jeg mener ikke at det noe galt med dem, eller med dem som blir fanget inn i islam. Men det en konflikt med to dogmer, og mye sult og nød oppå det hele, som gjør at folk ikke har noe valg. Som gjør at det langt igjen til at du kan komme med videokamera og si, hør, vi jo brødre og søstre. Hvorfor driver vi med dette her, liksom? Og det det vi må komme frem til på jorda. Skal vi overleve? Det vi må se jo det at, som du sier på engelsk, history repeats itself. Ja, det ytre men påvirkninger som fra noen som skal sitte og styre verden. Og det det en Matrix-verden vi lever i, at vi tror at det skal være sånn på grunn av at vi har fortalt at det skal være. Ja, men det det med den der collective memoryen, ja. Ikke sant? At ja, men sånn skal det jo være, ja, men mennesker skal leve sånn og sånn, og så går det og sier nei. Ikke sant? Da tenker jeg ikke på enhet i det at alle skal tro akkurat noe som deg, da enhet liksom. Men det å kunne klare å se over at det enhet i mangfold, hvis du drar til en moské, og du føler deg mer hjemme, enn de muslimene. Hvis du drar til kirke og føler deg mer hjemme i kirke enn de kristne. Hvis du drar til tempel og føler deg mer hjemme i en tempel enn de som sitter der. Hvis du drar til ateister og føler deg mer. Skjønner du hva jeg mener? At du skjønner, du åndelig opptatt. Du skjønner essensen. Essensen av deg selv. Det ren bevissthet. Og når du den essensen som vi alle prøver egentlig å struggle mot, det derfor folk går og shopper, sånn som jeg nevnte dette Rolling Stones, sånn, men lagde I can get no satisfaction. Går på det. Men hva i USA så hele det der konsumersamfunnet bare kjøpe, og dem tenkte vi har jo masse biler, vi har jo damer, vi har jo alt, enda vi ikke fornøyde. Fordi
du finner jo ikke rikdom og ting i å eie og eie og eie. Det en sånn slags, kan man si, det kalles mikrovita da, innen buddhism og sånt. Så det liksom en årsak til all imperialisme. Det en slags wave da, som folk får i seg, hvor de skal akkumulere og eie og ha og liksom... Det en mental sjukdom. Når det kommer over et visst nivå, så blir det en mental sjukdom. Det shopping greia. Det blir akkurat som å dra på til Las Vegas og drive og gamble, liksom. Og da fjerner vi oss mer og mer fra essensen, som alt kommer fra. Alt en manifestasjon, mener i hvert fall yogene, da, fra at, ikke sant, ren bevissthet, da. Eller de kaller det for Paramapurusha, eller Shiva, eller Krishna, eller at de har forskjellige navn, da, ikke sant, på ren bevissthet. Og så har du prakriti, eller kosmisk energi, som blir kalt for Shivani, eller Radha, eller du ser alle kjærlighetsgreiene mellom energi og bevissthet. Og du kan si alt i det skapte universet er forskjellige frekvenser av den bevisstheten, nei, energien, kosmiske energien. Men alt det en kommer fra ren bevissthet, mener de da. Det liksom akkurat som havet, og så alle de energifrekvensene som universet lagd av da. Det forskjellige, kan du si, akkurat som isfjell, som skal smelte tilbake til det store havet. Å se i India, så har vi, altså, jeg ikke hinduist, men jeg like mye hinduist, men jeg kristen, jeg like mye kristen, altså, essensen av alle religionene det samme, vet du, egentlig, hvis vi begynner å dive djupere inn, det bare at de skapt under forskjellige himmelstrøk og forskjellig tid, og da ligger det i både kvinnesyn som skjevt litt, og mange ting som ikke, det ikke dagens bevissthet, da, som, eller bevissthet, energi som på en måte har formet bevisstheten vår, som det var for 2000 år siden. Vi har gudslov, i hvert fall på noen felt, har beveget oss fremover, kanskje noen bakover også. Men det der at mennesket skal på en måte mer identifisere seg med at jeg er bevissthet, enn jeg er det jeg gjør og det jeg har gjort. For det du har gjort, alt det du har gjort, det ligger i underbevisstheten din. Alt det du, kan du si, hele ryggdekningen, hele trostrømmen din, er det basert på hva du har opplevd. Jeg har gjort, jeg har opplevd. Og hele historikken til deg som menneske, og også, du en del av det kollektive feltet, ikke sant? Men hvis du begynner å greit, alt det der, det greit, det en del av deg det også, ikke sant? Du kan komme og slipper ikke unna det. Du kan jobbe i psykiatri og jobbe med psykologi og alt. Du kan dra på kurser. Og du vet ikke om du blir mer selvutviklet eller selvinviklet. Du kan dra på shaman-kurser. Whatever, altså. Og du kan jobbe med deg selv til du dør, for så mye har du i sekken. For det har gått hele runden. Så det yogene sier, det at du heller burde ta mantra, da. Akkurat som stramme buen. Så skyte over underbevisstheten din og inn i sjelen. Noen ganger du sitter og mediterer på et mantra, så vil du ikke skjønne at du bare Olga, sånn. Da bare dette pilene ned i underbevisstheten, kommer ikke noe over, men noen ganger, bare sånn, hvis man holder ut, så noen ganger, så er det akkurat som du skyter den pila med en selvaffirmasjon, da. Jeg er kjærlighet, eller jeg er bevissthet. Så pila faktisk går helt inn til sjelen. Og sagt og sikkert så lager en bro som du kan bevege deg på over til sjelen. Over det store havet jeg har gjort. Og gjennom det så kan du på en måte bygge opp. Det det du gjør på en måte. Det kan være meditasjon, men det kan være handlinger. Sagt og sikkert selv om det virker helt brett noen ganger for oss. Og sikkert så bygger opp den der gullbroen og kan bevege deg på den. Og da sier de sånn at når du på den siden av broen, så tenker du, jeg her og Gud der. Ikke sant? Og mange tenker da, som akkumulatormammeren, Gud langt ute der, etter
annet sted. Jeg vet hvor den men ute der, ikke sant? Når du begynner å gå på brua, så begynner du å føle jeg her, og Gud her sammen med meg. Eller sjelen sammen med lys, eller hva man vil kalle det, ikke sant? Ettersom hvem himmelstrøket er. Og når du har kommet over, og du lever veldig tett inntil bevisstheten eller sjelen din, da, så vil du føle jeg og Gud er ett. Og da begynner du å skjønne at uten bevissthet, Vidar, så kan du ikke si et ord. Uten bevissthet kan jeg ikke se deg. Uten bevissthet eksisterer ikke universet. Uten bevissthet kan jeg ikke høre noe. Jeg kan ikke løfte den hånda der. Uten bevisstheten min. Jeg er Gud. Du er Gud. Alt er Gud. Du kan ikke skru på det kameraet der uten bevissthet. Og hvis vi begynner å hengi oss mot den bevisstheten da, i stedet for å bli dvelet med jeg har gjort. Eller noen spør, hva det du driver med? Nei, jeg nav-klient. Ja, jeg nav-klient. Altså, hva du driver med? Nei, jeg lege. Å, lege. Altså, folk som driver med dette kompleksene hele tiden, vet du. Ned og opp og sånn. Jeg skal, jeg er et menneske, jeg er bevissthet. Og det er klart at vi kan ikke være der hele tiden, men hver gang du på en måte drukner i temaene, eller drukner i prosessene du er i, så bare stopp opp. Nei, nå må jeg bare tenke, hva er jeg primært? Primært er jeg bevissthet. Og når du kommer nære der, så vil du merke, det er ikke analytisk og dømmende, det er ikke belærende. For da har du nullstiller du deg selv, i det innerste deg selv, og da kan du tenke så klart at da utvikler du tredje øye. Da utvikler du noe du kaller for vivek, da, det diskrimineringsevnen. Da kan du se, du kan spise, du kan gjøre veldig mye mer bevisst da, hva som er bra og dårlig. Hva som gjør at du føler deg avskilt, og hva som gjør at du føler deg føler mer enhet i forhold til mikro- og makrokosmos-greia. Så det er det at jeg tror hvis tilbake til det, at sånn som du jobber nå, folk mot folk for folk. Du jobber med den siden og på en måte føler alt er inkludert, og du føler virkelig det der. Det er medisin for deg. For meg akkurat sånn, hvis jeg bruker musikk sånn, kunsten min, det er kunst, det du driver med, det er kunsten min, så er vi på en måte, du kan si, det belte av lysfolk som sliter i mørket. Det kan gå til at de ikke klarer å behandle seg selv, og mange terapeuter som ikke klarer å behandle seg selv, men de gir alt fordi døra åpner seg. Og det skaper et rikt liv, ikke sant? Du har noe å leve for, da. Mange som ikke skjønner hvorfor de lever. Så når du... Skjønner du? Når du har fått over det av din, altså bevisstheten din og formet sånn at du får lov å leve for noe, så har du barn kanskje som skal mestre alt der, og samtidig være sjelsmessig og fly rundt og gå rundt med videokameraet. Jeg lover deg, sakte og sikkert vil du ta traumene dine og alt du har, i stedet for å gå og bearbeide, så bearbeider du gjennom å gjøre handlinger i tjenestens navn. Og da vil du merke at wow, jeg er ikke alene. Og det gjør du allerede, for det begynner å ringe deg folk og sånn, ikke sant? Plutselig finner du at på jorda er svær positiv bevegelse. Så du bare tenker sånn, dæven, den er kanskje større enn den der negative, destruktive. Og be om at den er større. Og kjemp for at den skal bli større, for at det dreier seg om unga dine. Det dreier seg om fremtiden. Det dreier seg om å forlate, altså akkurat som du kommer inn i et venterom da, når du kommer til livet. Og så kan du enten rassere det der rommet der, eller gjøre bedre enn når du kom. Så når du drar, så er det litt bedre enn når du kom, da. Så liksom at vi på en måte kan føle at vi er ikke alene, da får du en slags ryggdekning. Og en del i trostrømmen din som vi føler at uansett håpløst det virker, så er det mange av oss. Som Lennon også er, vet du. You might think, I'm a dreamer, but I'm not the only one. Someday you might join us, and the world will be as one. Det er ikke tull, ass. Det begynner med ord,
og slutter med at blomsten din når den blomstrer, så vil han si, wow! Og så vil dem også være en blomst, wow! Og så plutselig ringer folk til. Skjønner du hva jeg mener? Plutselig så kjenner jeg at bevisstheten i kosmos forandrer seg, da, strukturerne på bevisstheten. Og det er deg. Det er bare deg. Og du er alt, du. Og alt er i deg. Så hvis du tenker sånn at noe er ikke meg, angår ikke meg. Alt angår deg. Men det er ikke alt du kan bære, da, så du må jo be om litt hjelp og være litt ydmyk. Det er ikke sånn sys og sånn at dette er for andre ta seg av. Jeg tar dette her, og håper andre tar seg av det der, sånn, og dette er mer enn nok for meg, og jeg bruker tiden min på det, og så bare vite at det er, men det er noen. Det er noen ved siden av meg, vet du, som ordner dette, og det er kanskje er en sjaman. Men han er ved siden av deg, det er ikke sånn at, å, jeg må ha masse sjamaner, for at jeg kan ikke noe, jeg skjønner ikke noe, som rett og slett sånn, ikke noe mer utenlegningskompleks, ikke noe mer overlegningskompleks. Bare vær i nu og se rett det, ja. For det er da du kan se, hvis det farves av fortiden eller fremtiden, ikke sant? Det er nå. Dette er himmelen. Dette er den kallet himmelen. Og hvis du noen gang kommer i det vi kaller nirvana, eller samadhi, eller noe sånt, eller høyere ekstatisk tilstand, så er det nu i det også. Nu er så viktig. Det er da du gjør, når du sitter med videoklipsa dine, ikke sant? Og du driver sånn, så er du driver og kaker og kjøttkaker, og det, alt svinger rundt i huppet, og du er langt unna, så merker du det at da har jeg fått gjort en dritt. Nei, jeg må fuck, jeg må være nu. Da begynner ting å skje, for da, akkurat som denne musikken, som hvis jeg er helt ennå, så flyter du, vet ikke hvem det er som spiller, du vet ikke hvor det kommer fra, det som kommer, noen ganger så vidt. Men dette kommer ikke fra meg. Hvor kommer dette fra da? Da begynner kunsten å rulle, da begynner det å rulle når ego er minst mulig involvert, da kan du si, for da kommer du, det er bare bevisstheten som bare kommer gjennom deg. Det jeg synes er på det mange ganger, ting faller liksom litt for lett på plass. Ja, men det skremmer jeg ikke å begynne med, men nå gjør jeg ikke det, for jeg skjønner det at det er en del av greia. Ja, men altså, tenk deg, nå har du mulighet til kreativ kraft. Det er nærmere essensen da, enn alt du gjør, altså, du gjør jo noe når du tenker på kreative ideer og sånn da, men på en måte så går det til handling, da er du i den mutative kraften, ikke sant? Det er noe som heter den skapende kraften, mutative kraften, og den statiske kraften. Statisk kraften er det du har gjort, det kan du ikke gjøre noe med. Men mutativet, det er det som gjør at alt er i bevegelse. Men så har du en skapende kraft som klekker. Helt til at du ser når folk blir gamle, da, så sitter de gamle og sånn, så snakker de ikke om, nei, nå må vi lage noe nytt, da, men da husker du den gangen? Da snakker man om det de har gjort. Fordi at den skapende kraften blir litt svekket normalt da, når du blir eldre. Orker ikke så mye, beina bærer ikke så mye mer. Det er noen som er like aktive, det er ikke det jeg mener å si, men det er avhengig av hvilken kultur du lever i da. Men det er vanlig at når du er ung, use the power of being dynamic. Mm. Og se på småunger, de løper rundt seg selv, ikke sant? For de har så mye av den Raya Guna som den kalles da. Men det vi må huske på, det er at som faktisk Eckhart Tolle sa, det synes jeg er veldig fint sagt, at alt er evig, i den kosmiske energien, så er alt evig forandrer. Den lille sønnen din, som du har nå, snart så vil han være borte. Og du har plutselig en 18-åring som spør etter bilnøkler, liksom. Plutselig er han borte, og du har en 40-åring som har bursdag i Kina. Altså, sånn har jeg opplevd da, ikke sant? Sånn at da plutselig, hvor var det på den lille David da? Han er jo ikke der lenger. At det er evig forandelig. Sånn er jeg også. Jeg var yngre og nå, altså, etter hvert så kommer det nye, og så går det og går, og det, da sies det at den skapende kraften da, du ble skapt en dag, ikke sant? Du opprettholdes i så og så mange år, og så begynner du å degenerere, og så dør du. Alt rundt deg, jorda her også, som virker helt evig, ikke sant? Eller barna dine, en dag, så vil de også dø. Og så kommer det en ny generasjon.
Og planeten vi tror varer evig, en dag vil den være borte. Og noe nytt kommer. Sola som tror er totalt forever. En dag vil den dø ut og blitt en annen. Og så Eckhart Tolle sier, det er en skremmende tanke for ego. Men det er en frigjørende tanke for deg. Fordi du er bevissthet. Du fødes ikke. Du dør ikke. Du er livet. Du er ikke i livet. Du er livet. Og du fødes aldri. Du dør aldri. Du er uendelig da. Så det er det du må sette deg og tenke sånn. Hva er jeg? Primært. Du er ren bevissthet som aldri dør, aldri føds, er evig. Det er det jeg vil ha mest av, ikke sant? Nå tror jeg det var slutt på. Så det er det vi må på en måte trekke oss tilbake og tenke da, sånn, det er mantra som sier, vet du, jeg er det. Og da tror folk jeg er det, og så Gud er, eller Shiva, eller Krishna, eller Buddha, eller det er langt, da går det som Thor Mammaren, vet du. Mens det er jo jeg vet at jeg kan ikke lukke på øya. Kosmos eksisterer ikke uten bevisstheten min. Så bevisstheten er i meg. Jeg har et snev av dette, så danner alle formene seg på bevisstheten min, på sinnsstoffet mitt og sånn. Men jeg vet at jeg er en blanding av den skapende kraften som kalles Sattva Guna i sånn indisk tenking da, og den opprettholdende kraften som kalles Raya Guna, og den nedbrytende eller destruktive kraften som kalles Tama Guna. Og det er det kosmiske ego. Du kommer ikke unna det. Alt er født en gang, alt holder en stund, og alt blir forandelig. Så det er evig forandelig. G, generator. O, operator. D, destroyer. God. Det er noe forkortelse. Så du finner det i alle ting, ikke sant? For eksempel i det er skapende kraften. Det er den opprettholdende kraften. Det er den som trekker tilbake. Så du har det i alle religioner. Det kosmiske ego kalles det, ikke sant? Du blir født. Alt blir født en gang, laget en gang da. Dette er universet også. Alt du vet om ble skapt på en måte en gang. Men så sier de det at kosmisk bevissthet og kosmisk energi filosofisk sett er to forskjellige ting. Det kalles for nirguna brahma. Nir betyr uten gunane. Og saguna brahma, det vil si med gunane. Da er det skapt universet. Og i skapt universet så er de der operative, altså skapende kraften, operative kraften og nedbrytende kraften, det er gunaene, saguna, brahma, det vil si kosmos med de guna, de operative egenskapene til kosmiske energiene, de er i alle energiformer, liksom. Og det man prøver på ved åndelig arbeid og tjeneste og sånn, er å få subtilere og subtilere energier i kroppen. Derfor er det noen som har snakket om det der med pH-verdi, og altså at alle ting plutselig betyr noe. Ikke sant? Mye bedre litt marihuana enn der å drive med Ritalin etter min mening. Skjønner du hva jeg mener? Kjemikaler er... Jeg går på hjertemedisin selv, og jeg vet at... Hallo. Det er ikke bra, vet du, men det er bare nødvendighet. Mange medisiner som er nødvendig onde, og mange, inkludert marihuana, nødvendig onde, hadde gjort... kunne du vært fullstendig selvbæret uten å ta deg en shit, så hadde du sikkert valgt det. Og vært i fullstendig balanse og hatt kosmiske staser hele tiden, som er 1000 ganger mer vibrerende enn noe sopp, noe du kan slenge inn i kjeften, ikke sant? Men vi er jo ikke der. Så vi er på vei. Og på vei der så vil vi merke traumer, vi merker sykdommer, vi merker alt mulig. Det er ikke noe sånn at du bare er der når du er perfekt. Men du må komme nærmere at jeg er perfekt i det uperfekte, og jeg ønsker mangfold, enhet i mangfoldet. Jeg ønsker å forstå alt og ut fra at alle er likeverdig. Alt er likeverdig.
Det ikke noe sånn at hvis du ser en fyr som ikke klarer å gå, så han mindre verdt. Han kan være visere enn en som løper maraton. Så det ikke noe sånn maler. Men det å erkjenne at man er perfekt i det uperfekte er også veldig viktig. Altså, så man ikke går og tror at det er kun det der... Da blir det en litt sånn nazi-greier da, at det bare de som er rett i ryggen og sitter sånn og sånn, eller de som har en titel der, sjamaner eller yoger og sånn er noe. Men vi er vi vanlige folk. Vi er så mye verdt, men bare at vi får ikke det fortalt av... Vi blir målt i forhold til nyttiggjøringsverdien i stedet for eksistensverdien, så er det veldig viktig å strekke seg tilbake en gang blant å si til seg selv, primært er jeg bevisst. Uten den kan jeg ikke se eller gjøre noe som helst. For dess mer du får den følelsen, dess mindre blir du preget av det du gjør og det du har gjort. For det mange som går rundt med sånne frukter, vet du, av det de har gjort og sier, wow. Så sånn er det. That's it.